President. Jeg legger merke til at representant Sandtrøen bruker mye energi på drosje, og at forrige regjeringen ødela drosjenæringen med fri konkurranse. Det kanskje grunn til å minne om at det er opp til fylkeskommunen å bestemme om det skal være konkurranse eller ikke, om det skal være en enerett eller ikke ute i fylkene, og det er kun i 33 av landets kommuner hvor det er krav om konkurranse. Men det var ikke det som var spørsmålet mitt. Det kan godt være en kommentar på det også. Det som var spørsmålet mitt, det er at i Hurdalsplattformen står det at regjeringen vil bekjempe sosial dumping i luftfarten og legge til rette for seriøse aktører i bransjen. Det er mange metoder for å løse dette, og jeg regner med at det viktigste føringen kommer i luftfartsmeldingen. Men det står i budsjettet at de grepene regjeringen foreslår i statsbudsjettet bidrar til å nå målene i Hurdalsplattformen. Mitt spørsmål til representant Sandtrøen da er om statsbudsjettet for 2023 på noen måte bidrar til å bekjempe sosial dumping i luftfarten og legge til rette for seriøse aktører i bransjen. Sandtrøen. Svaret på det er et klokkeklart ja, og vi er allerede i gang. Og jeg er jo en av dem som selv nyter tryggheten av at vi har fått en Arbeiderparti- og Senterparti-regjering som sørger for at det er seriøse anbud og seriøse kontrakter. Så representanten Larsen er hjertelig velkommen til å bli med til Fjellregionen, hvor vi nå har fått et seriøst opplegg, blant annet for å fly folk trygt inn, med ansatte med ordentlige lønns- og arbeidsvilkår. Og sånn skal vi fortsette på strekke etter strekke, og han kan glede seg, for jeg vet det kommer mer på overordnet nivå i året som kommer. Og så til representanten Larsens andre poeng. Jeg er glad han tar opp drosje også. For her har representanten tatt opp et viktig tema, men han tar dessverre feil når det kommer til de reelle konsekvensene. For det blant annet i Innlandet så er det ikke sånn at fylker selv kan bestemme lenger hvor man for eksempel har tilknytning til sentral. Det ble tatt fra oss, og det sørger for at NAF i Innlandet nå melder om at det er mer fyllekjøring på helg, fordi ungdom ikke får tak i den drosja når de skal hjem fra fest. Larsen. Takk, president. Det er interessant at representanten er så klar på at budsjettet inneholder så mye for å unngå sosial dumping innenfor luftfarten, og da må jeg være mer presis i mitt oppfølgingsspørsmål. Hvilke tiltak er gjennomført og tatt opp i budsjettet som styrker dette med å hindre og bekjempe sosial dumping i luftfarten? Sandtrøen. Ja, jeg var jo inne på det første konkrete eksempelet. Når denne regjeringen her gjør kontrakter med selskaper, så prioriterer vi jo systematisk å inngå kontrakter med bedrifter som har arbeidstakerrettigheter på stell, som samarbeider med partene i arbeidslivet, og som tar inn lærlinger. Det gjør vi i byggebransjen, det gjør vi i transporten, og det gjør vi på felt etter felt. Så det er ett grep vi bruker. Men så er det jo sånn, som jeg var inne på, at alt som vi leverer og skal levere for arbeidstakere, det står ikke bare i budsjettet. Jeg nevnte jo konkret at samferdselsministeren har levert en egen strategi mot sosial dumping i transportbransjen, og det var derfor jeg sa at representanten Larsen kan glede seg også til dokumenter som vi skal jobbe sammen med i dette huset i året som kommer. Og jeg vet at Larsen er engasjert og har mye kunnskap om luftfarten, så her tror jeg vi kan få til mye bra sammen,